够了。哎，我那车儿，这是对，什么？哎呀，对，哎，你这来，看。Just a day, sir. You were young for me. Who didn't hear about that? What's the sugar like? And you were big. But here, that's the food. I don't know how to get over. Adorna, Bulski, Sari. Dumina, et verda, Gelui. Adorna, Bulski, Sari. Dumina, et verda, Gelui.Alla sköp och kisa på mig med vapen av alla slag. Men jag är framlagd i livet. Jag förbannar det valde. Kommer jag hata dig. Nu är må.Kanskje jeg kan lure henne?Hva er det du vil? Nei, jeg så esene oppe i lysningen her. De drev og skøyt på Valder, men da skadde han ikke. Hva kan det være? Valder hadde en vond drøm. Jeg ville ikke at det skulle hende noe. De får tog i eiv for alt på jorda, så ingenting kan drepe han. Er det virkelig ingenting som kan skade Valder? Nei, han mener seg vekk fra en omvistet stein. Han var så liten og god. Jeg klarte ikke å kreve noe slikt av han. Men, er du ikke redd når jeg skal bruke han? Jo, si meg hvor han er, så skal jeg holde et øye med han. Han ligger oppe i åsen her. Om du ikke finner han, så får du si for til meg. Hva er det som jeg finner? Hvem er det som ligner meg nå? Nei. Noe? Hvorfor står du her, Bo? Må være ta det kjekt. Ta denne steinen. Jeg skal hjelpe deg å fikse den.